Av og til, Tom, så får jeg en del varsler på datamaskinen min som jeg liksom lurer på. Dette kan da rett og slett ikke stemme. Er det noe som svindlere kan utnytte? Ja, dessverre så er det sånn at dette også er en bra teknikk, da, sett fra svindlernes synsvinkel. Det å kunne gi deg varsler om at noe er galt med maskinen din, at det krever en handling for å rette det opp. De fleste får en av de psykologiske triksene rettet mot seg, som gjør at man får veldig behov for å prøve å løse dette problemet, og man blir også veldig redd for at noe er galt. Og så er det en siste dimensjon på dette som gjør at når noen forteller deg at noe er galt med maskinen din, og du egentlig ikke visste det selv, så stoler man umiddelbart veldig mye på de som har klart å funnet ut at noe er galt. Og man vet ikke hvordan man skal løse det selv, og derfor så stoler man også veldig mye på løsningen disse personene gir oss. Så veldig ofte så kommer det da varsler om at maskinen har virus, for eksempel. Det kan komme når man surfer rundt på forskjellige nettsider, det kan komme som pop-up-meldinger på maskinen, som da ikke stemmer. Men disse advarslene ønsker å få deg til å gjøre en handling. I andre tilfeller så kan det være mer analoge løsninger, der noen ringer deg og forteller at du har et problem. For eksempel det som er ganske kjent gjennom Microsoft-svindlerne, de ringer og forteller at du har et problem med maskinen din. De får deg til å sjekke ting på maskinen, og får deg til å oppgi informasjon og si ja, dette stemmer, du har dette problemet. Og da umiddelbart så tenker man, jøss, har jeg et problem? De som ringer klarte å finne ut at jeg hadde et problem, og man får lyst til å vite hva løsningen er av de, for man vet jo ikke engang at man hadde problemet. Du nevnte at de ønsker å få oss til å gjøre handlinger, men hva kan konsekvensene bli da hvis vi følger de instruksjonene og handlingene vi blir bedt om å gjøre? Ja, det finnes jo flere forskjellige ting de ønsker at vi skal gjøre. Ofte så kan det være at de ønsker å få oss til å laste ned et verktøy som skal fikse problemet. Og dette verktøy kan jo da i seg selv være virus. Så altså en advarsel om virus som du faktisk ikke har, kan få deg til å laste ned et verktøy som er virus. I andre tilfeller så ønsker de å få deg til å betale for tjenester som skal løse problemet, tjenester du egentlig ikke har behov for. Kanskje du skal ringe et dyrt nummer for å få løsningen på problemet. Kanskje du skal abonnere på en tjeneste som skal klare å fikse det, eller abonnere på et program som skal klare å fikse det. En siste ting som de ofte ønsker å få deg til å gjøre, er å gjøre endringer på din egen maskin. Og for eksempel kan de få deg til å gjøre systemendringer. Og det kan ha store konsekvenser hvis noen klarer å lure deg til å gjøre endringer på maskinen din. Som dere ser et eksempel på her, så har man tilsynelatende fått en e-post fra sin internettleverandør som forteller oss at de skal gjøre endringer på vårt oppsett. Mye psykologi ligger inne i denne e-posten her, som gjør at de sier at de ønsker å få det til å få bedre tjenester, og de beklager ulempene, noe som gjør at mange ikke tror at dette er en svindel. Men det er denne liste med punkter vi skal gjøre som er det kritiske her. For hvis vi gjør disse endringene, så kan hackere få ta kontroll over maskinen vår. Og dette er jo det samme eksempelet jeg viste i den andre delen av denne videoserien som handler om fysiske enheter og tilgang til fysiske enheter. Men nå er det ikke lenger noen som er inne og gjør endringene for oss, vi gjør faktisk endringene selv. Som andre ord, hacker vi vår egen maskin? Eller vi kan se på den på en annen måte, altså vi gjør den jobben et virus ellers ville gjort. Og dessverre så er jo ikke vi maskinene lagd for å stoppe oss som brukere. Vi får lov til å gjøre hva vi vil, vi brukerne. Så når vi gjør disse fremgangsmåtene her, så gjør vi jobben for hackerne slik at de kommer inn i maskinen vår. Og konsekvensene kan som sagt være at de kan ta over kontrollen på maskinen, finne ut hva vi gjør og bedriver på maskinen, tilpasse nettsider, og så videre.